skal du tilbake til. Nepal jeg veldig stresset bak. For det landet liker du som jeg. Ja, jeg har lyst til å bygge en skole i Nepal, og den skolen vil jeg bygge av tomflasker. Det kommer til å ta 20 000 tomflasker. Det kommer til å ta rundt 80 000 kroner. Og så snart jeg har samlet det, så vil jeg flytte dit og bo i 5-6 måneder for å bygge en skole. Men har du samme favorittland som vår? Altså Nepal, er det vinner? Nepal er en favoritt, men...